Velkommen til Dikt og Moro. I dagens episode skal vi snakke om sorg og glede. Jeg er Lars, dette er Rita, og vi er vertene deres i kveld. Vi er så heldige å ha fått med oss to kjente diktforfattere i dagens program. Gi en varm applaus til Gunvor Hofmo og Einar Skjæresen! Vi er så spente på å ha dere her. Dette har vi ventet lenge på. Tusen takk. Vi innleder programmet med å la Gunvor lese sitt kjente dikt «Det er ingen hverdag mer». Gud, hvis du ennå ser, det er ingen hverdag mer. Det er bare stumme skrik, det er bare sorte lik som henger i røde trær. Hør hvor stille det er. Vi vender oss for å gå hjem, men alltid møter vi dem. Alt vi fornemmer en dag, er de dreptes åndedrag. Og vi glemsel går, det er asken deres vi trår. Gud, hvis du ennå ser, det er ingen hverdag mer. Hva er bakgrunnen for dette diktet? Ja, altså, kjæresten min, Ruth Meier, hun ble deportert tilbake til Tyskland og drept i konsentrasjonsleir. Og dette førte til at min mentale helse, det gikk til helvete. Så jeg ble innlagt på sykehus, på psykiatrisk sykehus, på Gausteblikk. Og disse hendelsene, de ga meg inspirasjon til å skrive dette. Fordi jeg, som forfatter, måtte gi uttrykk for mine følelser. Fordi jeg klarte ikke å holde det inne lenger. Ja. Men du da, Einar, du skriver jo diktene dine i en litt annen stil. Kan ikke du lese ditt dikt Lykke for oss her nå i kveld? 8 øyne i hverandre. 4 munner rundt et bord. 4 vegger kring en lykke. Vesla, påsen, far og mor. 8 hender hektet sammen. Til en ring om stort og smått. Herregud, om hele verden hadde det så godt. Nydelig. Wow. Dette hadde en litt mer sånn positiv vibe da. Hva var inspirasjonen for dette diktet? Ok. Jeg skrev diktet under 2. verdenskrig, hvor det var vanskelige tider for de aller fleste. Jeg ønsket å vinkle tekstene mine i en slik retning for å skape håp. Diktet handler om nærhet og familie, og jeg skriver om de små gledene som kan skape lykke i hverdagen. Det er en veldig fin tanke. Ja, Einar, diktet ditt det handler jo om familielivet og en stabil hverdag. Men Gunvor, tror du at dette har gitt deg et håp om at hverdagen kan bli bedre? Nei, dette er fordi min store kjærlighet, Ruf, er borte fra denne verden, og hun kommer aldri tilbake. Denne sorgen gjenspeiles da i mitt dikt, og krigen har tatt alt fra meg. Og jeg vet ikke hvordan jeg skal leve lenger. Jeg vet ikke om jeg noen gang kommer til å bli bra igjen. Det er ingen hverdag for meg lenger. Det er jo veldig trist at din hverdag er så deprimerende som det er. For min hverdag, den er kjempebra. Før vi må avslutte sendingen Grunn til et mentalt sammenbrudd, vil vi gjerne avslutte med å si at i dag har vi hatt besøk av 2 svært ulike diktforfattere med ulike syn på hverdagslivet. Vi har fått se kontrasten mellom sorg og glede, både i diktene og dikterne selv. Og vi ønsker å avslutte sendingen med en stor takk til Gunvor Hofmo og Einar Skjæråsen. Gi en varm applaus. Takk for oss.